du skal spille opp for Gro sin bursdag. Hun er jo bare en unge jente i forhold til deg selv. Ja, faktisk er jeg det, vet du. Så jeg har taket på det der da. Jeg kommer til å gi deg en litt råd. Ja. Man må skaffe seg legeattest i hvert fall når man skal kjøre bil når man blir 70 år. Det har jeg erfaring for at man må da. Jeg har sett oppvarmingen her, det virker veldig bra. Hva du tror selv om arrangementet? Det blir kjempefint det. Alle sammen er jo innstilt på å hylle Gro sånn som man fortjener. Så det, når alle setter alle kluter til, så blir det bra det altså. Ja, det, jeg gleder meg, og både Håvard og jeg er veldig stolt over å få lov til å være med.